King er voldsomt tilbake. Straff. Trippic. Inn i farlig område. Det en knallarduell på bakken. Går gjennom hele feltet. Der Finne der. Plukker opp. Inn igjen, og det en bra sjanse. Og det nesten. Og det en bra ball. Svensen. Salvesen blir liggende nede. Trippic kan utfordre Pedersen. Trippic forbi, og det bra. Og her det miss, og så det Bjørsholt som skårer for Viking. Vi snakket om det. Han målfarlig. Og dette hans fjerde for sesongen. Og den kommer etter at Viking plutselig klarer å... Det bra, Helene Nilsen til Castro. Kommer Kristiansen rundt. Castro går på skudd, og satt av Gunnarsson, og en meget bra prestasjon av... Svensen, interessant posisjon, Salvesen fra spissvinkel, Salvesen setter den utenfor! Dette strålende spill av Viking! Inn i farlig område, det bra slått! Oi, oi, oi! Han fra førstemann, og fin utsidepasning. Så her blir Brekal og lurt og Finne med skuddfinte, og så svikter han i avslutning. Kringstad og Brandt kan kontre, Solbakken ligger nede, motsatt ende. Ruben Kristiansen, og så headingen i tverleggeren fra Felix Horn Myhre. Ja, nå skjer det ting. Her er rommet i bakrom for Zlatko Trippic. Skli forbi Seri Larsen, Zlatko Trippic. Ble ikke blåst frispark. Her nære. Som på vei tilbake til skade. Får også noen minutter her. Brekalo høyt oppe og setter den. Horn Myhre. Ulrik Mathisen. Dette en bra spill. Se det steget. Ulrik Mathisen. Også går avslutningen utenfor. Der ut fra Brekalo. Leggende med slåss langt unna han. Og Finne med bra mottak på brystet. Også får han nesten tråklet seg helt igjennom. Finne og Brann roper på straffe. Blomberg, og her da, igjen ut fra Diop, ny ball inn fra Krone, holdt den, og der en enorm mulighet! Fortsatt krefter, Sandberg med ute til høyre, dårlig passning, Sandberg først på den, og får straffespark! Viking får... Formidabel Viking-felt, ved å banke den i mål forbi Dingeland, han gjør det med venstre foten, presist i hjørnet! Og Viking får sitt tiende mål fra en innbytter denne sesongen. Det stod der en time før avspark, og de kommer til å stå igjen lenge og juble for tre